Idag pyntar de julatre på Oasen Helene Skei Austhus och alla hjärtar gläder sig. Alla hjärtar gläder sig. Detta är kanske Haugalandets mest meningsfulla julatre. Vi står här idag och hänger upp julegaveönskor ifrån barn och unga runt omkring på hela Haugalandet. Som kanske tränger lite extra för att få den vanliga julafölelsen som väldigt många av oss andra tar lite för gitt. Och det som är speciellt med detta trä är att det här blir dere kjempeglade hvis folk tar ner pynten. Ja, vi håper på tomt julaträ ganska kjapt. Här hänger några julegaveönskor så folk kan plocka ner med helt konkreta julegaveönskor. Vintersko størrelse 33 som vi har her til en gutt på 7 år. Bilspill til en gutt på 4, så det er vi har jo mange som kommer til oss som har lyst til å bidra, har lyst til å gjøre noe for folk som kanskje ikke har den enkelt hverdag. Og dette er en så veldig konkret måte å gjøre det på, så jeg tror dette er en vinn-vinn situasjon for alle. Og det en legger merke til hvis en går og leser litt på hjertene, det er det at det er ikke bare harde pakker. Det er ikke bare harde pakker. Jeg kjenner jo en ekstra klump i magen når jeg ser dere altså, varme klær til en gutt på 4 måneder og vinterdress til jenter på 2. Det er ting som barn i Norge trenger, og som da står høyest på ønskelister til jul. Det ser altså Helene Skei Austhus som pynter treet, og når det blir tomt for hjerter, så har hun mer å fylle på med. Jeg har mer å fylle på med. Og vi ender alltid opp med tomt juletre, og det er jo selvfølgelig det vi vil. Da har senterlederen plukket seg et hjerte. Hva står det på din? Du, her står det snop til julestrømpen. Og det er litt tankevekkende, vi som tror at alle unger har snop hele tiden. Ja, det er jo det. Når dette her faktisk har kommet inn i form av en søknad om å få det, så er jo det en klar indikasjon på at her er det noen som faktisk ikke får det som vi andre tar som en selvfølge. Du, dette er noe kundene deres har etterspurt? Ja, faktisk. Vi gjorde dette samarbeidet med Kirkens Bymisjon for første gang i fjor. Og det var mange kunder som engasjerte seg og ble berørt. Så i år har vi fått en god del henvendelser nå i høst på om vi skulle gjenta det. For det er mange som sitter og venter på denne anledningen til å hjelpe noen med å kjøpe gaver. Hvordan gjør en rent praktisk når en har valgt seg et hjerte? Ja, hjertene henger jo på treet, og det er jo reelle ønsker fra unger og familier på Haugalandet. Så en kan velge det ønsket en har lyst til å oppfylle. Kjøpe den gaven og levere den uinnpakka i informasjonen her på Oasen. Da tar vi vare på den, og så kommer Kirkens Bymisjon og henter alle gavene, sørger for innpakking og levering før jul. Og det er mange som kommer til å bli glad, for her er det veldig mange hjerter. Ja, det er mange hjerter på treet nå, men det er også mange på vent som blir hengt opp etter hvert. Så dette treet skal stå her i ca. 14 dager, og jeg tror dessverre jeg skal love at det ønsker nok til alle å oppfylle.